Hei og velkommen til en ny video her på min kanal. Anders Solum heter jeg, og det fotballskills. I dag så jenta som dribler gutta, hun tilbake. Det her Mina. Du 12 år, blir 13 i år. For dere som ikke har sett videoen, så var Mina på en video sammen med meg i fjor. Den har nå over 144 000, kanskje 145 allerede når den videoen her kommer ut. Så det jo den videoen som har fått flest visninger på min kanal. Så da tenkte jeg at vi kan lage en ny video med Mina. Sist gang så driblet du gutta. Ja, du trener litt sånn skuddfotball. Av og til. Av og til. Så trener mest triksing. Og det som litt morsomt med Mina at hun, du spilte håndball. Du spilte ikke så mye fotball. Og så begynte du å trikse. Ja. Så håndballspiller så begynte du å trikse med fotball. Et trikk som veldig vanlig da, i fotballtriksing, det jorda rundt. Klarer du jorda rundt? Ja. Ja, dere har jo allerede sett på starten av videoen at du klarer jorda rundt. Men skal vi se hvor mange jorda rundt du klarer etter hverandre? Tror du klarer 5? Ja, kanskje. Kanskje? Kan prøve. Skal vi se? Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Det gikk akkurat på første forsøk. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. 5 jorda rundt. Første forsøk. Det imponerende. Hvor mange jorda rundt klarer du? Eller klarer du jorda rundt i det hele tatt? Om du klarer 1, om du klarer 2, eller... Du kan jo kommentere det. Og så før vi fortsetter med litt triksing og fotballskills, så kan dere gå inn på sosiale medier. Mina på Instagram. Mm. Hva heter du på Instagram? Freestyle Mina. Freestyle Mina, det kommer på skjermen nå. Også i beskrivelsen, så kan gå inn og sjekke deg hvis dere vil se mer av Mina. Men det gjør dere selvfølgelig etter å ha sett videoen ferdig. Ok? Klarer du dobbelt jorda rundt? Ja, jeg tror det. Ja, altså det 2 ganger rundt i lufta. Det vanskelig. Skal vi prøve? Ja. Ja. Ja da! Oi, oi, oi! 2 på rad. Veldig bra. Ikke fornøyd med første? Nei. Hvorfor var du ikke fornøyd med den? Den gikk ikke helt rundt. Ja, det er sånne trikser jeg opptatt av, at det skal være rene triks. Så derfor tok hun den en gang til, sånn at dere skulle få en helt ren dobbel jorda rundt. I og med at du veldig god til å trikse, og ikke har spilt fotball, så kan vi prøve litt sånn fotballutfordringer. Høres det greit ut? Ja. Ja. Jeg skal slå 5 passninger til deg, så skal du prøve å dempe på 5 forskjellige måter. Det ene vanlig på foten, så det låret, brystet, hodet, og så kanskje den Neymar til slutt. Skal vi prøve på det? Ja. Ja, så vi starter med en enkel demping først. Den gikk rett i reguleringen, og vi fikk på regulering i går. Så jeg tror ikke vi tar noen flere sjanser. Jeg husker hvor ubehagelig det var å ha på regulering når jeg hadde det. Så jeg tror vi bytter ut den. Mm. Og så skal du fange den mellom låra i stedet. Ja. Det er vanskeligere, vil jeg si. Mye vanskeligere. Musikk
Bra, Mina. Takk. Det var godkjent på alle. Nå er Mina veldig god på triksing, så vi tar en ny sånn typisk fotballutfordring på YouTube. Jeg vet vi har hatt det veldig mye, men jeg tenker det kan være gøy å se hvor mange Mina klarer likevel. Crossbar challenge. Ja. Vi har 5 fotballer, og så får vi se hvor mange vi klarer å treffe. Ja, Mina. 3 av 5. Ja. Det er vel godkjent? Ja. Ja. Skal vi stikke på en streetfotballbane? Ja. Og så ser vi om vi klarer å drible noen. Mm. Skal vi se om det noen flere gutter du kan drible? Vi prøver på det. Yes, da vi forflyttet oss til Bislett. Her var det masse folk i stad. Ungdommer, og vi tenkte Mina skulle få utfordre dem. Men når vi kom tilbake så var det helt tomt, så streetfotballen, den får vi bare spare til neste gang. Før Mina skal tilbake til Sørlandet, så rekker vi en utfordring til. Du skal få 3 straffer på meg, på det lille målet. Så får vi se om du skårer. Jeg er ganske stor, så jeg burde redde alle. Hvis du skårer på en av de, så er det godkjent. Ok. Okay? Men du må melde til kamera da, hvor du skal skyte. Ja. Klar? Ja. Ok, så jeg skyter nede til venstre. Ok, Mina. Det var det vi rakk i dag. Vi skulle snakke litt om norske talenter før vi avslutter videoen. Mina var på norske talenter sammen med Bendik. Ja. Så de gikk videre 3 ganger, tror jeg. Ja. Mm-hmm. Hvordan var det å være med på norske talenter sånn første gang? Det var veldig gøy, men du var litt nervøkende. Ja, du var veldig nervøs. Mm. Ja. Jeg kjenner godt til det. Hvis du skal gjøre noe for første gang, så er man ofte veldig nervøs. Men du lærer av det. Ja. Mange av dere som ser på vet jo at de som er med i mine videoer, de får en trikseball. Mina, du har allerede en sånn trikseball, fordi ja. Mina får sånne trikseballer. Hun er jo med på mitt team, så Mina er med litt rundt og gjør trikseshow med meg. Takk for at du stilte opp i dag. Takk for at jeg kunne komme. Ja, og så blir det nok en video til med Mina senere i år, hvor vi skal finne noen å utfordre. Vi rakk ikke det i dag, men vi skal drible gutta en gang til. Skal vi ikke det? Ja. Så du kan gå inn og følge Mina på Instagram. Freestyle Mina. Mm-hmm. Ja, det står i beskrivelsen. Så må du selvfølgelig abonnere på kanalen her hvis du er ny. Og så må vi løpe, for nå venter pappaen til Mina. Så da må vi forte oss, for han skal rekke rushen ut av Oslo. Takk for at du så på, og ha det bra!